få sukkerdøy og du skal få lade. Ja, det ble etter hvert en ganske fin dag i Merida, med blå himmel, men kraftig vind, så temperaturen den kom ikke opp i mer enn en sånn 19-20 grader, så litt kjøligt var det nå da. Men hvis du bare finner en plass i solen, så går den sakte an, og det har vi gjort nå. Nå skal vi nyte en pils mens dere ser langtidsvarslet. Ja, se hvordan det blåser. Veldig kraftig vind. Ja, fra søndag av så blir det i hvert fall ikke noe særlig med skyer. Nattetemperaturene forblir ganske lave, men det kommer seg... Ja, på grunn av lengden på dagens kaffeblogg så har dere som fyller den bare her på værkanalen min sett halvparten. Så jeg tenkte vi kunne ta med sin siste halvparten nå. Det startet litt brått på, men det er jo på grunn av at det startet midt inni. Dere har vel sett til en litt tidligere i dag, tenker jeg. Ja, jeg fikk bare lyst til å vise en ting til først. Jeg snakket jo om disse jetstrivene, de såkalte menneskelagte skyene som driver inn fra Portugal. Nå er det veldig mye av dem. Veldig mye. Det er ikke et vakkert syn. Dessuten så slører de til himmelen og holder temperaturen nede. Og det liker vi jo ikke da. Jeg skulle ikke sagt det hvis det var 40 grader altså, men nå er det mer enn 19. Det her jetstriper overalt. Sitter her på Barabalias. Det her ifra har jeg tenkt å laste opp denne værbloggen. Ja. Bør det gi de fleste kristne noe å tenke på det, men du vet, de hører jo ikke på sånt. De sier at, nei da, Gud er større enn det. Men heldigvis, som sagt, så er det bare 20% som fremdeles kaller seg kristne. Når jeg var liten, så var det sikkert 80%, kanskje bortimot 100%. Vet du hva vi også ble tvunget til? Å gå i søndagsskolen. For at vi skulle få noen gullstjerner og sånt, altså når du endelig hadde fri, så skulle du gå i skolen og lære mer om Jesus på en fridag. Og så hadde du dette med konfirmasjon, du vet, det snakker om så mye penger, at det er vel ingen unger som ikke har råd å ikke bli konfirmerte. Det er jo sinnssykt mye penger for en unge, det du får i konfirmasjonspremier, holdt jeg på å si, presanger. Det er jo en premiering for å ha gått i kirke. For det måtte du også gjøre. Du måtte rett og slett få stempel og bevis på at du hadde vært i kirken flere ganger. Jeg husker ikke hvor mange ganger, men jeg synes det var et lite helvete å gå så mye i kirke. Og så gå til å lese for presten. Det var tilbake på skolen det også, for det var jo på skolen det foregikk. Sitte og skrive ned diktat av det presten sa. Akkurat så du skulle bli et bedre menneske av den slags. Husker til og med, nei, jeg skal ikke si navn, en sendte opp i evangeliesenteret sin rusavdeling, til og med han gikk der. Jeg skal ikke si navn, jeg har gjort det en gang, men det var det heldigvis ingen som fikk med seg. Ja. Nei, jeg må jo si at når du ser på disse terroraksjonene her, kom en lastebil eller... Sist nå i London var det en personbil mot en folkemengde. Hvorfor tar ikke hånden? Jesus ned hånden, og så fjerner den bilen. Tar han vekk. Tar vekk den traileren. Så rett og slett griper inn. Det gjør han jo aldri. Han gjør jo aldri noe under. Altså han er jo bare rett og slett analog med en Gud som ikke finnes. Som man sier ateisten i del 2 på verdibørsen. Hør her. Noen debatter er ganske så umulige. Like fullt har de vært med oss gjennom mange hundre år. Her i Verdibørsen byr vi nå på en slik debatt, og det mellom den troende og den ikke-troende. Sist uke spurte vi hva skjer etter døden? Og det var altså den troende og ateisten som debatterte. I dag møtes de igjen, og vi spør om
Hvordan kan Gud være god og allmektig når det skjer så mye vondt I verden? Spørsmålet kalles det ondes problem og en virkelig klassiker. Og de som skal diskutere da Hans-Petter Halvorsen, ivrig samfunns- og religionsdebattant og blogger. Dette hans utgangspunkt. Jeg tror ikke på Gud, rett og slett fordi jeg ikke finner påstanden troverdig, og som sekulær humanist tror jeg på å sette menneske og ikke Gud I sentrum. Han møter Atle Ottosen Søvik, forfatter og professor ved Menighetsfakultetet. Hans doktorgrad var nettopp om det ondes problem, og her drøftet han ulike løsninger. Dette hans ståsted. Jeg tror at Gud finnes, og med Gud så mener jeg da den personlige, gode og allmektige skaper av universet, og jeg tror også at Gud har åpenbart seg definitivt gjennom Jesus. Hans-Petter, hva synes du om en god og allmektig Gud I en verden med lidelse? Jeg synes at det passer veldig dårlig sammen. For meg så blir det helt meningsløst å snakke om en god og rettferdig og allmektig Gud når det finnes så utrolige mengder med lidelse I verden. Så man da, enten så må det være at han stiller seg helt likegyldig til, eller så må det være at han ikke allmektig og ikke kan gjøre noe med det som skjer. Ja, Atle, hva vil du si om en Gud som ikke griper inn når noe vondt skjer? Nei, altså, jeg tenker at det finnes argumenter for og mot Guds eksistens, og anerkjenner at det ondes problem hører med på blant argumentene mot. Men så spørsmålet hvor tungt det veier da. Jeg tenker at det finnes andre gode argumenter til å tro at Gud finnes, og derfor må jeg se, finnes det da noen rimelig forklaring, noen som kan vise hvordan det allikevel kan henge sammen da, at det finnes en god og mektig Gud, og at det finnes lidelse I verden. Og da, som du sa, har jeg diskutert ulike svar, og mener at det finnes noen som kan gi rimelig. Det finnes noen rimelig gode svar man kan gi på dette. Og et av de at vi har fri vilje, som vi snakket om forrige gang vi møttes. Og derfor så skjer det onde ting, for Gud har gitt oss fri vilje. Ja, for å si det på en litt annen måte, eller sånn som jeg tenker det beste måten å forstå det på, da, så har Gud, når han skapte vår verden, han har skapt en selvstendig verden, hvor han måtte la det være indeterminisme for at vi skulle kunne ha denne selvstendigheten, men det har også som bieffekt at lidelse kan oppstå. Men hva så med tyfoner og jordskjelv? Det tenker jeg også skyldes da I denne indeterminismen som kan da, altså stormer og jordskjelv og så videre, kan også skyldes indeterminisme. Fordi vi lever I vår verden med naturlover, og vi de vi og da må det onde skje. Hvis Gud vil at verden skal være selvstendig, så kan han ikke gå inn og hindre alt det onde som skjer. Han kunne sagt, nå vil jeg ikke at denne verden skal være sånn lenger og stoppe hele prosjektet, men så lenge han ønsker å ha en selvstendig verden, så må han holde seg litt unna og la indeterminismen få lov til å ha en del konsekvenser. Ja, Hans-Petter, her får du en del gode argumenter. Ja, jeg synes dessverre ikke at argumentene særlig gode. Jeg oppfatter dette som at det en slags tilpasning, en rasjonalisering for å få en allerede inntatt posisjon til å passe med verden sånn som den kan observeres. Da. Fordi denne guden som sies å eksistere jo helt analog med en som ikke finnes. Og da må jeg I hvert fall konkludere foreløpig med at han heller ikke finnes, og at han I hvert fall ikke kan være god og rettferdig. Vi sitter jo akkurat I en situasjon over, igjen skjer en svær katastrofe nede på Filippinene, og det jo stadig sånn at de største katastrofene de skjer på steder der hvor folk allerede lider grenseløst. De skjer aldri her I den rike verden. Og hvis det eksisterer en Gud midt oppi dette, så kan jeg ikke si annet enn at han rett og slett grusom. I hvert fall hvis han allmektig. Men I din verden så skjer det jo også forferdelige ting I en gudløs verden. Men da det jo ingen mening. Men tenk på alle de nå som lider som finner trøst I Gud om ikke annet da. Jo, det er jo et paradoks at jeg hørte akkurat på radioen her I går at det er massevis av disse menneskene som lider voldsomt der nede nå, som også deres tro leder dem I en retning der de konkluderer med at dette også en straff fra Gud. Så de klarer heller ikke å tilegne seg selv en sympati eller sympati for sine medmennesker, fordi de tror at dette straff fra Gud for en eller annen synd. Da. Og det er jo en annen grusom konsekvens av troen på at det finnes en allmektig Gud som styrer alt.
vår Gud i dag, Atle, den norske guden, han er god og allmektig. Men har vi tilpasset han for mye i vår tid? Kan tenke seg at han er en ond straffende gud? Ja, for en straffende gud da, som vi hørte om i Gamle Testamentet. Ja, tanken om en straffende gud ser man at det gjøres et oppgjør med i Bibelen selv. Altså, du ser spor av de eldste bøkene i Bibelen, men så tas det sterk avstand fra de yngre bøkene. Så derfor, de som har tenkt at liksom løsningen må være at Gud ikke er god, de har, i stedet for å si at Gud er ond, så har de med seg at Gud er bortenfor begreper som god og ond. Gud er jo hinsides språket, hinsides fornuften. Han er liksom i en amoralsk kategori for seg selv. Men de færreste har tatt den posisjonen likevel, både fordi altså de som tror på Gud, det er jo nettopp fordi de har tillit til Gud, de ønsker å søke tilflykt til Gud, altså da er det til noe godt, altså hvem vil søke tilflykt hos en ond Gud? Men også fordi de tror på den kristne Gud spesifikt, fordi de tror på åpenbaringen gjennom Jesus, og Jesus sier Gud er god. Så det har vært en sånn grunntanke om at Gud er kjærlighet som har fått de færreste til å liksom gå for den løsningen, da, at løsningen her er at Gud ikke er god. Men altså, jeg mangler fortsatt begrunnelsen for at fordi Gud er allmektig, han kunne altså arrangert dette akkurat som det passet han. Han behøvde ikke å skapte en verden for eksempel med tektoniske plater som flytter på seg og skaper jordskjelv og tsunamier og vulkanutbrudd for eksempel, som dreper 100 000-vis av mennesker. Hvert eneste år så skjer det mellom 400 og 500 store større eller mindre naturkatastrofer i verden, det kunne han altså ha avstått fra å forårsake. Fordi uansett om han enten direkte forårsaker dem, eller hindrer, altså ikke griper inn, så er han jo ansvarlig i og med at han er allmektig. Jeg forstår egentlig ikke, altså man bør kunne komme opp med en forklaring på hvorfor han har arrangert det på den måten. Hva er meningen? Hva skal være hensikten med å utsette mennesker for så voldsomme lidelser? Og det har jeg jo ikke sagt enda, så la meg si litt om det. Hvorfor skapte Gud en sånn verden? Fordi hvis Gud kunne velge mellom å skape enten vår selvstendige verden, hvor det kan skje mye lidelse, eller en mindre selvstendig verden, men hvor han da grep inn hele tiden og ikke skjedde noe lidelse, så vil man jo tenke at han burde selvsagt velge denne mindre selvstendige verden, og det er jeg enig i. Mens min tanke er altså at Gud har skapt begge deler. Gud har både skapt en sånn god himmelverden, hvor ikke det er noe lidelse, og hvor vi kan få komme etter vår død. Men i tillegg har han skapt oss. Og jeg mener at i og med at han har gjort det i tillegg, så er det godt. Og hvorfor er det godt? Jo, fordi det er godt for oss, fordi det er vår eneste mulighet til å kunne ta del i denne gode verden, fordi Atle Søvik og Åse Myrtveit og så videre, vi kunne ikke ha blitt til i noen annen verden, for vi er bare de produkter av akkurat de foreldre vi er, og blitt til i akkurat den verden vi er. Så vi kunne ikke eksistert i en annen verden. Gud kunne skapt noen andre i en annen verden, men for oss er det godt at han lavde vår verden i tillegg, for det var vår eneste mulighet til å bli til og kunne ta del i dette. Og så er det godt for Gud også med de unike verdier som kan realiseres i denne verden, og at han kan ha en spesiell type fellesskap med oss, og at enda flere kan få ta del i hans godhet. Da. Så det er ekstremt kort fortalt svaret. For en løsning på et ondes problem, eller en ting som oppveier det, er jo at Gud, som du sier nå, Atle, han har jo også skapt en god verden, altså nemlig himmelen. Det blir nødvendig at han kan kompensere for denne lidelsen som vi da risikerer at han vet at han kan tilby evig lykke etterpå. Og så kan du si, burde han ha gjort det, altså, men han kunne jo ikke spørre oss på forhånd, altså, han kunne jo ikke spørre oss før vi eksisterte, så derfor tok han det valget for oss da, lot oss eksistere, men jeg tror da at han kommer til å gi alle et reelt valg om frelse, og at jeg håper jo da at folk vil se at det var da godt, for det var vår eneste mulighet. Skulle jeg eksistere, så måtte det være i denne verden. Jeg vil gjerne svare på det, eller kommentere det på, som Atle sier om at Gud skal kompensere dette etter døden. For det første så er hans premisser her, slik jeg ser dem, ikke i tråd med hva som de sentrale doktrinene i kristendommen. Fordi de sier jo at Jesus skal dømme levende og døde. De sier ingenting der om at de skal få et tilbud etter døden, sånn at alle skal få det samme tilbudet. Det sies også at frelsen går kun gjennom troen på Jesus. Så mennesker som meg og de som ikke tror, de skal gå fortapt. Og det står til og med i vår egen folkekirkes bekjennelseskrift, så står det at jeg skal pines uten ende i en evighet. Det er altså programmet til vår egen kirke. Der står det helt konkret at alle som ikke tror, som ikke aksepterer Jesus som sin frelser, de skal
ikke bare dø en vanlig død, men de skal også pines for at de ikke tror. Og der kan du si, der kommer dette med fri vilje igjen, altså at som vi snakket om I forrige program, at det jo ikke gitt meg, jeg kan ikke frivillig begynne å tro på Gud. Altså, jeg kan ikke begynne å tro på noe jeg rent faktisk ikke tror på. Og det skal jeg altså straffes for I en evighet etter min død, og jeg skal ikke bare straffes, men jeg skal tortureres, altså med evig pine, som det står I vår kirkes bekjennelseskrift. Ja, der var det mye å ta fatt I. For det første, angående å dømme levende og døde, så tror jeg altså på en dom hvor offeret skal få sin anerkjent, altså sin lidelse anerkjent, og så videre. Men jeg tror at det allikevel noe annet enn frelsen. Frelse og fortapelse handler om en gave som Gud tilbyr alle. Og så står det I Bibelen så står det veldig mye om at Gud rettferdig elsker sine fiender, vil at alle skal bli frelst og så videre. Men så står det veldig utydelig dette med hva med folk som aldri har hørt om dette, eller som ikke kan tro på dette og så videre. Men litt diffust så står det I 1. Peter 4,6 at evangeliet også blir forkynt for de døde. Og det har jeg tenkt på som en sånn brikke som får de andre brikkene til å henge sammen. Da. Så at kanskje alle de som ikke har fått et reelt valg her I livet får det etter sin død. Et reelt valg til å ta imot. Og det det som jeg bygger dette på da. Og når det da gjelder Confessio Augustana som du så hyggelig siterer... Når det står dette med pines uten ende, så sier den tyske originalen da, bruker ordet evig straff, som kan også tolkes som en annihilasjon, altså at man kan velge å slutte å eksistere. Men det kan godt være at de som skrev det tenkte at det var evig pine, mens jeg mener at det en feilaktig lesning av det Bibelen sier om fortapelse, så derfor må jeg si at I så fall så det feil. Jeg tror ikke at noen skal pines I evighet. Skal bare slutte å være til? Slutte å eksistere. Annihilasjon som den andre hovedtolkningen av hva Bibelen mener med fortapelse. Og de som ikke slutter å være til, de sammen med Gud I dag? Ja. Så da det et valg utenom dommen, at alle kan få velge om de vil slutte å eksistere, eller om de vil ta del I fellesskap evig med Gud. Ja, det slike tolkninger som jeg, som for så vidt veldig sympatisk, det sympatisk rett på Atle at han har den tolkningen, men jeg mener likevel at det et utslag at han ikke, han føler, altså hans egen moral gjør at han ikke greier å leve med den tanken at mennesker som meg, eller de som andre som ikke tror, skal pines uten ende, mens han selv skal tilbringe en evighet I lykke sammen med sin Gud. Man kan psykologisere og si at det jeg gjør nå ønsketenkning og forsøk på å komme til rette med kognitiv dissonans, men den alternative tolkningen jo at jeg prøver å finne ut hva som sant, og dermed prøver å få ting til å henge sammen, og den teori som henger best mulig sammen det som sant, så det jo det min egen tolkning av meg selv, da, selv om alle kan jo drive selvbedrag, men I alle fall, jeg prøver å få ting til å henge best mulig sammen, fordi jo bedre en teori henger sammen, jo mer sannsynlig det at den sann. Men for å vende tilbake til det ondes problem da, så hvorfor kan det være så mye lidelse her når Gud god og allmektig? Det handler også om Guds natur da, som vi snakket om nå. Du hadde en liten sånn sammenligning, Hans Petter, med tenk om Gud var et menneske? Enhver kristen, enhver ateist og ethvert menneske som overvar en forferdelig hendelse, for eksempel at et lite barn I Kongo blir voldtatt mens foreldrene står og ser på, og ikke grep inn, til alt overmål uten å risikere noe selv, ville blitt sett på med avsky av alle, og antagelig blitt satt I samme kategori som gjerningsmannen. Og det må bety, I og med at Gud har jo den kraften at han kan gripe inn, hvis han vil, sant? Og det må bety at kristne da, de stiller høyere krav til sine medmennesker og til seg selv enn de gjør til Gud. Og da mitt spørsmål, hva skal du da med ham? Ja, der får jeg svare altså at analogien blir på en måte det at hvis jeg skal prøve å oversette Gud til et menneske, altså tenk deg at du Gud, så blir situasjonen her, du Gud, du kan, og hvis du vil dele av din godhet, sett at du har foreldre og du kunne få barn som var helt perfekt og hadde helt godt, så ville du fått masse sånne barn. Men la oss si at du nå hadde fått uendelig mange, det var liksom, du hadde sånne barn I bøttersbarn, og så begynner du å tenke, kanskje noen andre type barn kunne oppleve en annen type fellesskap med meg, og kunne få ta del I dette, og så vil jeg risikere også å skape noen som har da med den risiko at de kan oppleve lidelse. Og da kan du si, ja, men han kan gripe inn, men her blir liksom det logiske poenget, at hvis du skal skape noen som selvstendige, som vil da være denne annen type
type barn som skal kunne skape seg selv til en viss grad, ikke lages av deg, så er det en sånn logisk begrensning. Skal de ha den selvstendigheten og bli en annen type menneske, så ligger det i det at jeg ikke kan gripe inn og så videre. Og så er spørsmålet, burde han da gjøre det? Noen mener jo Gud burde ikke skapt noen i det hele tatt med risiko for lidelse. Men så jeg tenker at hvis han er ganske trygg på at samlet sett så kan jeg kompensere for dette, det kommer til å bli godt, så er det akseptabelt, og det er på en måte det vi gjør når vi føder barn. Vi tror at de kommer til å ha et godt liv, men det er en risiko for at de kan lide, og vi lar de gå på fest og ut i gata med en risiko for at de kan bli påkjørt, altså også når vi vet at ikke vi kan stoppe og gripe inn. Så analogien er litt lik, men ikke helt lik, og derfor mener jeg at ikke det liksom blir en direkte kritikk da. Altså, jeg kan jo si meg enig i det at det ville blitt en merkelig øvelse å leve med en Gud som stoppet geværkuler og hindret kollisjoner og holdt ut hånda for å redde mennesker som forsøkte å ta sitt liv fra høye bygninger og sånne ting. Det forstår jeg, men samtidig er det sånn at en Gud som ikke gjør det er fullt og helt analog med en som ikke finnes. Det er mitt poeng. Og så har du dette med jeg vil litt tilbake til det der med kompensasjon, fordi hvordan skal den kompenseringen, hvis vi ser da i sammenligner et menneske da i Kongo, for eksempel dette lille barnet, eller disse foreldrene som står og ser på, med et menneske i Norge som da er kristen, som da tror seg selv og skulle leve evig sammen med Gud i lykke etter sin død. Hvordan... Og da samtidig sier at den lidelsen som disse i Kongo opplever, den skal kompenseres i etterlivet. Hvordan skal det kompenseres? Skal det mennesket da få det bedre enn kristne i etterlivet? Fordi at kompensering, det er jo relativt. Altså hvis man har opplevd forferdelige ting, og det skal kompenseres, så må jo de da få et enda bedre liv i himmelen enn de som har hatt et lykkelig liv på jorden. Ja, nei, da vil jeg bare si at de kompenseres på den måten at alle får evig lykke. Og tanken er ikke da at liksom, altså jeg må få understreke det da, det er ikke det at jeg liksom ønsker å instrumentalisere den lidelsen, eller si at det får de tåle, de kunne vært annerledes. Poenget mitt er, skulle noen eksistere i det hele tatt i denne verden, så var det med den risiko for lidelse. Så alternativet er enten ikke eksistere i det hele tatt, eller risikere lidelse, noen litt, noen mye, men alle får kompensasjon. Og så til det at det er analogt med at Gud ikke finnes, så er jeg jo enig i at akkurat der så ser det jo ut som om da Gud ikke finnes, men så må du ta med de andre argumentene som tyder på at Gud finnes. Og dermed blir samlet sett så blir ikke analogien at det blir helt likt med at Gud ikke finnes. Men akkurat på der at du sier det skjedde noe vondt, Gud grep ikke inn, eller det skjedde noe vondt, Gud finnes ikke, akkurat det blir jo helt likt i det tilfellet. Så gjerne ta dette med bønn. Tror du at Gud kan gripe inn basert på at noen har bedt han om det? Ja, men veldig sjelden. Ja, men veldig sjelden. Ja. Ok, fordi jeg har tenkt litt på det med at det sies at det hjelper å be for noen, for eksempel, andre. Og det må jo bety da at denne guden som ønsker en selvstendig verden likevel kan gripe inn hvis han finner det for godt. Nei, altså jeg tenker at Gud kan gripe inn litt grann. Altså han har satt en høy selvstendighetsbarriere, da vil det være veldig lite han kan gripe inn. Og vi kan ikke se noe system i når han kan gripe inn, fordi alle inngripen har store ringvirkninger og vil påvirke den. Den verden som Gud handler i, så jeg tror at han gjør godt når han kan, også til folk som ikke ber. Så det er ikke, jeg vil bort fra det bildet at Gud sitter og vurderer, skal jeg nå hjelpe deg eller ikke? Og dermed fikk professor Atle Ottosen Søvik ved Menighetsfakultetet siste ord her, og disse debattene mellom ham og Hans Petter Halvorsen var et gjenhør. Ja, det var altså Verdibørsens to programmer med diskusjon med en troende og en ikke troende. Og når du hører han troende, han fra Menighetsfakultetet, hva kan han tenke på? Hvordan kan han klare å tro? Altså det høres mer ut som han bortforklarer ting han ikke tror på. For det er jo ingen logikk i det. Det finnes ikke logikk. Og det er ingen bevis. Det er ingen som har kontakt med Gud. Altså, dette gamle
disse gamle bøkene, den som er skreven for 2000 år siden, der hevder de jo at de har hatt kontakt med Gud og Jesus og sånt, men det ingen som har hatt det siden, det ingen som prøver å hevde det. Det vil si, det jo noen som prøver å hevde det da, men det blir jo motbevist hver eneste gang, som bare humbug. Tungetaler for eksempel. Jeg har en kamerat som veldig flink i russisk. Han gikk inn på en sånn karismatisk menighet og begynte å tale russisk. Og de oversatte det til de fantastiske ting. De hadde ikke peiling på at han snakket russisk. Så glem det. Det var på en karismatisk menighet i Stavanger for en del år siden. Han ble en rådmann han etter hvert da. Ja, jeg kommer som sagt fra bedehusbyen Stavanger, og nå skal vi se en film derifra. En som vi mange ganger sendte på lokal-TV-en vår. Stavanger, the most beautiful city. It's marvelous. 5, 4, 3, 2, 1.
Hvis du googler musikken, eller Shazam-musikken, må du nesten si, så får du litt sånn sjokk her. Hele Stavanger tror jo at det er Anders Bru som lagde dette her. Han lagde jo musikken til mange TVP-produksjoner. Trodde meg i alle fall. Men gang på gang så ender det opp med å finne at det er jo faktisk mediemusikk som har blitt brukt. Det er jo bare mediemusikk. Ikke skrevet i Stavanger det. Jeg må jo også si at denne Arctic-team fra Oriens belte, den har vi hørt i en dokumentar fra Thailand som ble lagt minst 5 år før Oriens belte ble lagt. Så både Bøn og Åserud, de har jo stjålet musikken da. Gjerne ikke bevisst, kanskje de bare har hørt den, og så lå han der bak i hoven når de skulle lage musikksporet til filmen. Og så havnet han på filmen som deres verk, hvilket altså ikke er. Dessverre har jeg ikke den dokumentaren lenger. Jeg har sendt den på TV, det var en veldig bra dokumentar om Thailand. Men, vet, det er jo bare en liten brøkdel av det som er sendt av gode TV-programmer som ligger på YouTube nå. Men det er en hel del, altså, så det er verdt å søke. Det er litt vanskelig å finne frem med. Altså, YouTube har ingen god søkemotor. Det er veldig rart, egentlig. For det er jo Google som eier YouTube. Altså, om de bruker det enda, men i sin tid så kjøpte før YouTube ble overtatt av Google, så kjøpte YouTube den norske søkemotoren Fast, som jo ikke var helt tilfredsstillende. Kanskje det er den de bruker enda. Jeg har faktisk større suksess med å søke etter YouTube-videoer på Google enn på YouTube. Det kan funke. Men mange ganger, selv om jeg vet helt nøyaktig titel på videoen, så går det ikke an å finne den. Nei, helt til slutt nå så får man vel se hvordan været er i Stavanger i dag. Og så er det en videoblogg som jeg hadde helt på slutten i går. Tviler på at noen kom så langt så at de så den, så den tar avsluttet med i reprise helt til slutt. Så får dere ha en riktig god dag. Nå gleder jeg meg til å komme ut i solen på sykkeltur. Og det kan dere også se. BC Merida heter den kanalen. Sykkelturen vår kommer der senere i kveld når den er først gjennomført. Du må jo bli syklet først, og så må det lastes opp. Jeg har dessverre ikke et veldig godt kamera. Jeg har dette her. Det er ikke dårlig kvalitet. Det er veldig god billedkvalitet på det, men det er ikke vidvinklet nok. Men du vet at jeg skal ha råd til å kjøpe noe GoPro eller Bulletcam eller noe sånt. Det er jo bare reneste science fiction-greiene. Jeg kommer aldri til å få råd til det. Så dere får leve med den kvaliteten der. Jeg synes egentlig det ikke er tilfredsstillende, men jeg har ikke noe bedre. Nei, nå må jeg bare slutte, for ellers så blir dette her også alt for langt. Altså, været i Stavanger, og deretter videoblogg. Ha en riktig god dag. Stavanger, the most beautiful city. Ja, i dag er det nok dessverre det vi må kalle typisk Stavanger-vær. Se hvordan det regner. Det er gale, det er gale. Det går jo ikke an å gå ut. Det er ingen trivsel i Stavanger. Og der er øl så dyrt på baren at det går ikke an å gå ut der heller. Så må man sitte inne og kjøpe billig øl på Kiwi. For Rema, de vil vi jo boykotte siden de misbruker vårt navn. Ha en riktig god helg. Til tross for drittværet i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! No!
Og det hedenskap, hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Jeg sitter her på trappen foran huset og ser litt bort mot Portugal. Det er ikke så langt, det er en sånn 7 mil. Akkurat på grensen til Portugal, cirka, der er det en flykorridor. Alle flyene som skal til Gran Canaria går der. Pluss en god del som skal til Malaga går også der. Og det lager det de nå har bestemt seg for å kalle for menneskeskapte skyer. Det er jo noe i dette her som miljøvernerne vil frem til. Selv om jeg ikke synes at vi skal kappe hovet av oss. Men det er noe i det. Hva tror du dette er? En sky? Ja, nå heter det det, fordi at meteorologiske har jo oppgradert sånn at skyer som er lagt av folk, altså etter jetfly, nå er skyer. Ser de striper alle sammen. Borte der ligger jo da flykorridoren til Gran Canaria blant annet. Og dere ser dere fullt i fly. Så driver de sånn langsomt over oss. Før etter forurensing. Men nå heter det altså menneskeskapte skyer i stedet. Ja, her ser dere tydelig kilden til disse her såkalte skyene. Det er klart det er et problem. Men været i Norge også er et problem, så jeg unner jo folk å reise til Kanariøyene. Men det er vel gjerne på tide at man får elektriske fly, er det ikke det da? For elektriske fly, det man må få nå. Fortest mulig. Tesla! Du har en stor oppgave der. Musk er vel egentlig det rette å si da. Du har en stor oppgave der. Vi trenger elektriske fly nå. Ja, se der. Der kommer det enda et. Det er bare 30 sekunder siden jeg stoppte, se. De ligger jo på en jakt i samme linjen jo. Og så kommer de der, og så ser du de der, og så ja. Er de der, og så. Men det har luktet noe ikke av dette. Det er verre med de dieselbilene som kjører rundt og forurenser byene. Det lukter. Brexit utløser krise blant britiske pensjonister,
og britiske entreprenører i Spania. Det betyr at det er slutt på alle mulighetene for briter til å benytte seg av det fantastiske spanske helsevesenet. Det betyr at tusenvis av britiske pensjonister blir tvungne til å flytte tilbake til det evige tåkehavet den engelske øyen er. De hadde håpet på en god pensjonisttilværelse i Spania, og britiske entreprenører hadde jo satset på å bygge ut masse nye leiligheter til pensjonister, men nå er det slutt. Britiske pensjonister må tilbake. England har meldt seg ut av EU, og da mister de alle rettighetene i Spania. Trist dag.